One plus. Ja, da det blitt 20 års erfaring med fjellklatring og træd. Men en ting jeg har lært, at uansett hvor man og hvor man skal, så må man starte en plass. Det det viktigste. Man må alltid tørre å begynne en eller annen plass. Kan man etter hvert komme dit man vil. Nå, fugler. Hva satte da? Så teltplassen vår, den der. Den midt i stjerna der. Nydelig plass. Hvite sandstrene. Herlig klatring. Rød som gitt.